Denne opptreden har fått mye oppmerksomhet og ikke minst kritikk da den var en del av et offisielt møte holdt av det brasilianske helsedepartementet. Helseminister Nisia Trindade beklager hendelsen og sier hun ble overrasket over det som vises i videoen. Helsedepartementet sier i en uttalelse at de vil sette opp en komité for å vurdere om foreslåtte innslag stemmer overens med helsedepartementets oppførsel og institusjonelle oppdrag. En avdelingsleder i helsedepartementet har fått sparken som følge av den lettkledde danseopptreden på arrangementet. En rekke parlamentsmedlemmer har sendt inn forespørsler om å identifisere andre personer som er ansvarlige for arrangementet og utgiftene departementet har pådratt seg. Helseministeren må framlegge informasjon til nasjonalkongressen innen 30 dager, ifølge lokale medier.